pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. I dag så møter du Odin og Magnus, og vi skal snakke om The Mother Prompt. Og Odin, hva The Mother Prompt? The Mother Prompt er en prompt, eller ledetekst, men nå kan vi jo bare si prompt siden den heter det i titlen, som hjelper deg med å lage andre prompts. Og det er ikke noe som jeg har funnet på selv. Dette er noe som en der ute på internett har lagt. Og med den så lagde han også samtidig en svær beskrivelse av hvordan The Mother Prompt virker ved hjelp av å bruke The Mother Prompt. Og det er en ledetekst jeg har blitt veldig glad i, og så den har jeg inkludert på KI Randebergskolen, som er tilgjengelig da for elever og lærere, fordi den hjelper deg jo rett og slett med å lage nye, gode ledetekster ut fra hva det du trenger. Og det er jo ikke verre enn at jeg har brukt den selv. Så en del av noen av de ledetekstene som er på KI Randebergskolen har jeg brukt The Mother Prompt til å lage. Rett og slett. Så hvis jeg skjønner, så er dette her en systemledetekst da, som hjelper deg å utforme ledeteksten og stiller deg oppfølgingsspørsmål slik at systemledeteksten eller ledeteksten blir så god som mulig. Ja, rett og slett. Og det trenger ikke være som systemledetekst, det er bare at jeg har jo valgt å gjøre det i forhold til å lage en praterobot som har akkurat denne oppgaven. Men så det går jo an å bare ta ledeteksten, eller den The Mother Prompt, som en ledetekst og slenge inn i GPT-3.5 eller GPT-4, eller en annen språkmodell, i håp om at den gjør det som jo for så vidt står der. Fordi og, lytterne var Odin, som ikke vet forskjellen på en ledetekst og en systemledetekst, kan du forklare det? Ja, kort fortalt. Ledetekst er jo det du legger inn som tekst til språkmodellen som man skal jobbe med. Men over eller rundt dette så er det en systemledetekst. Det er en ledetekst egentlig som ligger til bånd for hvordan man skal jobbe med den ledeteksten du gir han. Og derfor kalles det ofte da en systemledetekst som du ikke får se, men som på en måte bestemmer hvordan man skal oppføre seg i forhold til alle de andre ledetekstene som du måtte gi han. Så det er en slags skjult melding. Og de vanlige ledeteksten, altså ChatGPT 3.5, den gratisutgaven, den har egentlig en veldig enkel ledetekst som bare sier at hei, jeg er ChatGPT, eller du er ChatGPT, og du skal prøve å følge instruksjonene til den som skriver nå så godt som du kan. Og så finnes det andre ledetekster. Hvis du går til ChatGPT Pro, eller når du betaler for det, så får du tilgang til ChatGPT 4. Den systemledeteksten, den fyller en hel skjerm med tekst i forhold til ting som ligger og lurker og lurer, i forhold til hvordan man skal behandle den ledeteksten du skriver inn. Jeg skal også legge til at dagens episode går som vanlig mulig å høre på alle store podcastkanaler, men den er også mulighet å se på YouTube. Ser du på YouTube, så finnes det en viss visuell støtte i dag. For dere som hører på lyd, så skal vi prøve å være så god som mulig og fortelle hva som befinner seg på skjermen. Ja, og hvis man nå bare begynner med det som en ser på skjermen, hvis den er inne på YouTube, så ser den at den er inne på Tenkemotoren, som er kursstedet jeg pleier å bruke, som er en kopi av KI Randebergskolen, og det er den en kan laste ned fra KI Randebergskolen hvis man har lyst til det. Og der må man rulle litt ned til de som heter Chatbot og Bare Gøy, og der er det da bildet av en dame som da vi har kalt for The Mother Prompt. Og hvis vi klikker på den, så kommer den egentlig bare inn til en helt ordinær chatbot som stiller deg spørsmålet I'm ready to help you create the best possible prompt. Start by describing what you want the prompt to do, and I will help you from there. Og da har jeg spørsmålet, Odin. Hvorfor skriver du ledeteksten og kommunikasjonen på engelsk? Det gjør jeg fordi at av erfaring så jobber språkmodeller bedre på engelsk, og de forstår ledetekster og systemledetekster bedre hvis du skriver dem på engelsk, og det er rett og slett fordi
de aller, aller fleste språkmodeller trent mest på engelsk språk. Det gjør ikke at de ikke, det er ikke sånn at de ikke forstår det hvis jeg skriver ting på norsk, men de forstår det, i anførselstegn, bedre hvis jeg skriver det på engelsk. Altså sammenhengen mellom ordene tydeligere for språkmodellen på engelsk enn hvis jeg velger å skrive på norsk, som ikke et så veldig kjent språk for språkmodellene. Og Okay. Jeg kan jo, før vi begynner å gi en forslag her nå, så kan vi jo for så vidt si litt kort hva som ligger bak dette. Hva selve the mother prompt? Og nå blir det jo da lest opp på engelsk for dere. Og denne teksten her vil dere jo finne som en, som i, altså selve promptet, the mother prompt, skal vi selvfølgelig legge ut til dere i alle aktuelle kanaler, som dere finner selve teksten også. Men den begynner så enkelt som dette. I want you to become my prompt master creator by helping me to create the best possible prompt. In order to do this, we will follow the following process. One, first you ask me what the prompt is about. I will answer you and we will go through the next step. Two, based on the answer I gave you, you will generate the following. A, an improved prompt, concise. B, relevant questions you might have to improve the quality of the prompt. Point three, we will go through the process repeatedly with me providing additional information to you and you updating the prompt to improve it until I say we are done. Og så følger jeg ofte til response using markdown, som egentlig en liten sånn signal om at språkmodellen har lov til å bruke koder for å lage overskrifter og punktlister og sånne ting. Og da har vi språkmodellen oppe på skjermen hos meg, og da kan jeg skrive, og nå skal jeg velge å skrive på norsk, bare for å utfordre den litt. Og, men Magnus, hva prompt skal man lage? Da må vi få til noe nyttig, tenker jeg, og noe læreren ofte trenger, det jo å lage undervisningsopplegg. Så kanskje vi skulle prøve å lage en slags universal prompt som hjelper læreren å lage et undervisningsopplegg for fag X for elever som Y gamle. Ja, da går vi inn her og så skriver vi det. Jeg trenger at du lager en prompt som lager et undervisningsopplegg for elever. Men du må spørre bruk den som bruker promptet, hvilket fag det skal være, og hvilken aldersgruppe som og hvilken aldersgruppe. Sånn, nå ser vi hva han gjør. Nå skriver han på engelsk til meg med å si improved prompt. Please provide the subject and age group this lesson plan should be developed for. Og da har han jo egentlig bare en sånn lagt meg en sånn liten sånn kort prompt som egentlig så enkelt bare undervisningsopplegg med alder og fag. Og så spør han meg, relevant questions kommer det opp nå. What are the learning objectives for this lesson plan? What specific topics within the subject should want to cover? What are the key skills that students need to incorporate? Do you have a preferred teaching method or instruction style you want to include? Are there any specific resources you want to use? How much time is the lesson plan intended to cover? Og nå skal jeg gjøre et lite triks i Ludo. Jeg skal nemlig si, alle disse spørsmålene du stiller meg, nå må du innarbeide i promptet slik at den som bruker det må svare på disse spørsmålene før du lager opplegget. Så ser vi om det går bra. Og se her nå. Der kommer det opp en del. Nå har plutselig promptet blitt en del lenger. Nå står det improved prompt. In order to design the best possible plan, I need some information. Could you please specify? Og så kommer alle de spørsmålene som jeg nevnte bare som punkter. Og så spør han meg opp igjen etterpå.
Det noen nye relevante spørsmål? Do you want to include any form of assessment or feedback? Are there any constraints, altså time resources you want to factor in? Are there any dynamic activities you want for the lesson? How can this lesson plan be adjusted to accommodate different learning ability or styles? Og da tenker jeg egentlig at det som står her, det holder egentlig nå. Så nå ser jeg at vi er ferdige. Jeg er fornøyd med promptet. Skriv det helt ferdig til meg, og gjerne gjør det mer presist og bedre. Det man kan gjøre da. Perfect. Here's the finalized, concise version of your prompt. Og så er det da at det da følger en hel egen liten prompt her nå, som står to create a tailored lesson plan, please answer the following. Så kommer det 8 spørsmål om dette. Og nå kan jeg egentlig ta den prompten der, nå klipper jeg og limer den bare rett ut, eller kan, og så går jeg over til en av de vanlige bottene. Da velger jeg botten som vi bruker GPT-4, og så limer jeg den inn, og så sender jeg den. Og så spør han egentlig om det, og så må jeg svare på det. For nå er det bare listet opp alt dette på norsk til meg. Og hvis jeg nå svarer på disse spørsmålene, så vil han da lage et undervisningsopplegg til meg. Og denne ledeteksten som jeg nå har lagt inn, den kunne jeg brukt som en systemledetekst, hvis jeg ville. Og da får jeg opp en masse spørsmål som jeg må svare på, og så vil han lage undervisningsopplegget til meg. Det var et genialt verktøy for å få da mer spesifikke ledetekster, men må jeg svare på alle disse spørsmålene, eller hva gjør den i dette caset da, hvis jeg ikke svarer på alle? Ja, hvis jeg nå bare sier da punkt 1, siden han har listet opp som punkter for meg om fagområdet, så skriver jeg at det er i norsk. Vi har om eventyr. Så skriver jeg opp eventyr, så er spørsmål nummer 2, aldersgruppe. Og det kan jeg for så vidt si, 2, da skriver jeg det er 10-åringer, eller 10 år, eller 5. trinn. Og så er spørsmål 3, læringsmål. Det trenger ikke svare på, så jeg kan bare hoppe over, så du kan bare skrive punkt 4, som er spesifikke emner, og da skriver jeg, hvordan bygges et eventyr opp? Det er det som er på en måte spesifikke emner. Så spør de om essensielle ferdigheter, og det er noe viktig i punkt 5. Foretrukne undervisningsmetoder i punkt 6. Spesifikt materiale i punkt 7 eller 8 varighet. Så nå bare svarer jeg 8, og da skriver jeg 5 timer, bare for å skrive noe. Og hvis jeg nå trykker send, så vil han tolke det, si takk for utfyllende informasjon, basert på alt du har gitt, vil jeg utforme et skreddersytt undervisningsplan for en norsk time for eventyr på 5. trinn over 5 timer. Og så spytter han ut i vei. Og jobber med da undervisningsplan for eventyrets struktur og elementer, fagområde norsk, aldersgruppe 10 år, 5. trinn, 5 timer. Og så kommer det forslag til dag 1, første time, dag 2, andre timer, og så videre med aktiviteter og ressurser og diverse. Og det er jo ikke dermed at du ikke kunne gjort dette selv, men nå vil du da kunne ha en ledetekst som passer på å spørre om en del sånne ting. Og dess mer du gidder å jobbe med ledeteksten i The Model Prompt, dess mer vil han kunne finpusse han og gjøre han bedre. Er det en praksis du har som regel når du lager ledetekster, at du går gjennom denne The Model Prompt? Ja, hvis jeg begynner et sted jeg ikke er rimelig sikker på hvor jeg vil begynne, så gjør jeg det. Men da tar jeg meg litt brye med å skrive engelsk til han også. Og nå gjorde jeg det litt enklere for meg selv med å på en livesending, holdt jeg på å si, på en podcast, ikke måtte knode på engelsk, for da knode jeg nok litt mer enn det jeg gjorde på skjermen akkurat nå. Så da pleier jeg å skrive og snakke engelsk med han. Og da vil han også oppføre seg litt mer forståelig. Men ja, jeg bruker det relativt ofte når det er noe jeg har lyst til å finpusse litt inn og se om han kommer med et forslag som jeg synes er bedre enn mitt forslag. Du vet ikke at dette har nødvendigvis har noe med The Model Prompt å gjøre, men en ting som jeg ofte tipser mine studenter på, det gjør det svaret. Gi meg et svar til, gi meg et svar til. Jeg ber dem ofte generere 3 svar da, for å få det beste ut av genereringen. Og enten så bruker jeg det beste, eller så klipper jeg litt mellom de 3 forslagene jeg får. Hvordan er dine erfaringer med det, Odin? Ja, jeg gjør en del av det jeg også, med å liksom se litt om man klarer å komme opp med ulike varianter, for det er jo for så vidt noen språkmodeller flinke til at hvis du gir en et forslag og sier kom opp med 3 varianter av dette,
og så se hva han egentlig da gjør. Og noen ganger plukker jeg med meg noe, og noen ganger plukker jeg ikke med meg noe. Men det viktigste, tenker jeg, i forhold til en prompt, er jo å teste han for å se om gjør han det jeg håper at han skal gjøre. Og det kan ofte være en liten sånn prosess med der jeg liksom, å nei, der må jeg gå inn og justere ting. Og kanskje ofte dette med språk, spesielt det hvis vi skriver engelske systemledetekster, eller lager engelske prompter, så må vi av og til, i hvert fall jeg har opplevd det, be han om å skrive norsk. Altså skriv på engelsk, write in Norwegian. For av og til så kan han da begynne å skrive engelsk til elevene hvis de skriver veldig lite på norsk. Så er liksom denne, og så blir han overstyrt av alle de engelske ordene som ligger i ledeteksten. Så noen ganger så må det være veldig sånn konkret, gjør det, og ikke gjør det, eller sånne ting. Jeg tenker at nå visste du et eksempel på hvordan vi skulle gjøre det med undervisning, men dette her, det model prompt, den kan i utgangspunktet brukes til alt mellom himmel og jord når du skal lage en ledetekst, ikke sant? Ja, det er det han kan. Så jeg har brukt den til å lage de litt sånne pussige ting, og jeg har brukt den til å lage noen som jeg skal teste ut nå i Randaberg, altså litt sånne ledetekster for fremmedspråkelever. Altså sånn type nivå A, nivå B, og få han til å lage ledetekster som hjelper fremmedspråklige elever til å få tekstmateriale de kan øve på. Så der har jeg brukt den til å gi meg selv et litt sånn utgangspunkt, og av og til så stiller han meg gode spørsmål om hva et prompt bør inneholde, som også gir meg ideer til at ja, det er viktige ting å ta med som jeg ikke har tenkt på at kanskje bør ligge inn i promptet. Men en ting som jeg tenker er viktig nå, for de som så på skjerm, så brukte du din AI Randaberg i skolen, eller en klone av den. Ja. Men det er vel sånn at det er ikke alle versjoner av de forskjellige språkmodellene som funker like bra, og i hvert fall ikke hver gang. Nei, altså det er jo noe som jeg har jo smertelig erfart i det siste, at the model prompt, der bør du bruke GPT-4. Sånn utgangspunktet for GPT-3.5 er ikke smart nok til å få skjønne hva prosessen skal inn i. Men så har vi jo også erfart at den nye GPT-4 Turbo, som er jo det som er blitt GPT-4 nå, den er ikke så smart som den gamle GPT-4 originalen i forhold til en del sånne ting. Og the model prompt er en av promptene som jeg jo ser at oppfører seg annerledes og kanskje må jobbe litt med og endre litt i prompten, eller at den rett og slett må gå tilbake igjen til den originale GPT-4 for å få akkurat denne prompten til å oppføre seg som han skal, som the model prompt. Og så er det vel litt sånn som med annen ledetekst, at du må elte og knare litt også med the model prompt for å få det ønskede resultatet, eller? Ja, det er jo det. Så nå har jeg prøvd å bruke den litt, så den har nå så langt tjent meg vel. Men som sagt, så med nye utgaver av GPT-4, så skjer det ting. Og det er ikke sikkert, jeg har ikke testet den på Google Gemini eller Perplexity sine varianter og sånne ting, jeg har ikke testet den. Men de, av erfaring så pleier ikke de å være så gode å være med på denne typen lek i anførselstegn, altså at de er med å meta et samtale om prompter med deg, som dette jo egentlig er. Da er det sånn at i bioen på denne podcast-episoden så ligger The Model Prompt. Vi vil nå utfordre deg til å prøve den ut selv i dine fag og i din undervisning. Og med det så sier vi takk for oss i dagens episode av Pedagogisk Intelligens.